Dagens episode av Chatte EM er sponset av Fotmob. Det er endelig mesterskapssommer, og Fotmob sørger for at du får med deg alt som skjer. Hold deg oppdatert på kampoppsett, resultater, skader, statistikk og alt mulig annet i appen, som du kan laste ned og følge linken i beskrivelsen eller skanne QR-koden på skjermen. Ja! Velkommen tilbake til Chatte EM, hvor vi chatter EM. Nå er vi nesten halvveis i antall kamper. 24 av 51 kamper har blitt spilt. Og ja, Adrian, dette er Kasper, og dette er Mikael. Hvordan går det, gutter? Det går bare bra. Hvordan går det med dere? Det går bare bra. Hvordan går det med dere? Ja, det går bare bra med meg også. Mix, jeg har hørt rykter om at du har gjort noe litt kult siden sist vi pratet sammen. Det er korrekt. Jeg er en fotballtrener i Joshua King-campen, som foregår på Romersletta. Ja, det er gøy. Det er gøy. Er du ja. God trener? Nei, jeg skal ikke... I'm not gonna toot my own horn, men jeg synes jeg gjør en dritgod jobb. Ja, hvor gamle er de du jobber med? De er 13, hvis jeg ikke husker feil. Ok, ja. Du spiller mye sånn der underlappene stopper og sånn, kjører du mye? Det er ikke det vi øver på. Vi øver ikke på noen formasjoner. Her er det bare lek og moro. Men uansett da... Det er du god på, fra spøk til løk. Men det er en veldig kul ting da, å bli invitert til å være trener på. Så, ja. Så gratulerer med det. I nærheten av Joshua King og sånn. Har ikke fått prate om han enda. Men jævlig, jævlig kult at i hvert fall unge som kanskje sliter litt med å komme seg inn i idrett og sånt, kan få et gratis arrangement. Så det er dritfett. Helt enormt shout-out til Joshua King og alle andre som er med på administreringsfronten der. Det er et utrolig, utrolig kult tilbud. Er det 600 unger eller noe sånt der? Sant? Det er veldig mange. 525 unger eller noe sånt. Ja, det er mange, ass. Det er mange. Utrolig kult å ha et gratis tilbud. Det er absolutt legendarisk. Og shout-out til mamma også, som også er trener. Søt dame. Ja, legende. Som hun har, bare sånn... Du er best fotballtrener av moren til Adrian og deg, Mix. Mamma har UEFA B-lisens. Oi! Det er elite ball. Det er enormt. Shout out det er elite ball. Av oss tre pluss mamma, så er det egentlig moren min som er den beste fotballfaglige. Liksom. Hvorfor er ikke hun programleder? Det er et veldig, veldig godt poeng. Men med det så tenker jeg, hvis vi gir veldig gjerne like videoen, abonnerer på kanalen hvis du er på YouTube, og veldig gjerne følg, sette på automatiske nedlastninger, og gi fem... Nei, oi, unnskyld, Mix, og gi... Oh. Nå sa du det da. 5 stjerner for fotball. Ja, 5 stjerner for fotball. Vi starter med Tyrkia mot Portugal i dag, hvor jo hovedoverskriften ikke er det som skjedde på banen, men det faktum at selv om det var... Det så ut som vaktene sto med en halv meter mellomrom mellom hverandre på langsidene. Det var helt sykt mange vakter der med vester, men ingen hadde gjort jobben sin, for det var 4 stykker som løp ut på banen i løpet av matchen for å ta... Det var ikke 50 nå, jo, kanskje. Det er helt sykt, hvertfall. Det er helt elendig. Det er så krise. I hvert fall når man aldri vet hva de kan gjøre når de løper ut på banen. Da, heldigvis, ofte så har det gått fint, men man vet da, det plutselig så er det en som prøver å slå ned en spiller som prøver å angripe noen av medarbeiderne som er på banen. Liksom, man vet aldri når sånt skjer, og så oftest tenker vi at det er bare noen som vil ta et bilde, men man må være på den sikre siden og forsikre seg over at ingenting kan gå galt. Og her kunne det ha gått galt. Det var jo... Ja, det hadde vært litt redd selv om jeg hadde stolt, eller jeg hadde vært litt redd uansett hvem som kom løpende med, om det var et barn eller en voksen mann. Ja, jeg har en utrolig smal referanse først, unnskyld Kasper, en utrolig smal referanse til bokserien for unge voksne som heter Darren Shaun om vampyrer. Der er det en terroraksjon i VM-finalen hvor de løper ut på banen. Det er vampyrer da, så det er ikke helt sammenlignbart. Men shout out til dere som husker de bøkene. Ok, det er topp. Jeg skulle si på det noe som er ganske annerledes, men det er i disse store mesterskapene mange trusler om terror eller sånn andre ting, og at sikkerheten er så dårlig at en 11-åring klarer å løpe inn på banen til Ronaldo. Selvfølgelig har mest ikke han vonde intensjoner, men hvis det er sikkerhetsmål at ja, du skal ikke mer til å få komme seg inn der, så er jo det skummelt, og jeg skjønner at det er hovedsakelig frivillige som jobber der, og det var på en måte, det generelt ting de kommentatoren sa sånn der, det er alt for dårlig sikkerhet på de som folk som står rundt, og jeg er enig med sånn, hvor skal du finne de folka fra da? Ikke sant? Hvor det var ikke sånn at det bare står 500-600 sekuritetsvakter på en måte
som du bare kan ta fra det annet sted. Skal ikke sjekkes, skal ikke, ingen andre bygninger i Tyskland skal være trygge. Det mesterskapet her liksom. Men med hvor mye vektere i Norge elsker jobben sin, vektere elsker å være vektere og for sjefe, så jeg regner med at det finnes sånne i Tyskland nå. Liksom, ikke for å si at alle er sånn, men det er en del vektere som liksom virkelig elsker, elsker å kunne takle noen. Ja, ikke sant? Som elsker jobben sin mer enn vektere, faktisk. Men det er jo veldig mange som synes det hadde vært kult å kunne være den personen som taklet en person som prøvde å løpe bort til Ronaldo. Jeg er helt sikker på at det er mange i Tyskland som liksom har faktisk vektereerfaring, som kunne tenke seg å gjøre det der. Men jeg skjønner jo at det er veldig mye match, veldig mye ting som skjer. Men det er litt rart at det er så dårlig, da. Det er det jo. Og så skjønner jeg at Ronaldo har kjært her med hele tiden, og han får jo selvfølgelig veldig mye goodwill av på en måte å være snill når de første kidsa kommer bort og sånne ting. Men man kan, og jeg synes ikke han skal være slem med dem heller, men man kan jo snakke om det kanskje har en tilbakevirkende effekt da, på at det oppfordrer flere barn til å komme opp der. For hvis du først kommer der, så kommer han til å, ja, han er villig og er med. Hvis spillerne bare løp vekk, liksom, når folk kommer på banen, at de bare sånn, nå løper jeg inn i garderoben, så hadde, tror jeg også færre hadde løpt inn, gir noe mening? Ja, ja, 100%. Hvis det på det var protokollen. Eller hvis straffene var strengere, hvis man liksom ble bannlyst fra stadioner, hvis man gjorde det liksom, så... Nei, eller også... hvis en løper inn på stadion, så blåser de en fløyte, bare sånn, vi skal i garderoben. Vi går i garderoben liksom i et kvarter. Ingenting skjer. Jeg skjønner at man kan ikke gjøre det heller. Eller på en måte, en sette en president da, hvis man gjør det i et år, så slutter folk sikkert å gjøre det, er det noe? Jeg tror ikke folk hadde sluttet, og jeg tror ikke det er verdt det. Men de har også prøvd å gi ut bøter, men altså folk fortsetter å gjøre det uansett. Og jeg skjønner at folk har lyst til å gjøre det når deres idol, eller kanskje favorittperson i hele fotballverden står på banen og er sånn, ok, dette er muligheten min å ta et bilde med han, møte han og sånn. Det er fristende å bare løpe til banen, og når du har sett tidligere hvor dårlig vekterne er, eller hvor dårlig vakthold er, så er det bare sånn, ok, ta og løp forbi han ene, som er sikkert 150 kilo, no fat shaming, og så tar en liten slalomtur rundt de andre, og så Ronaldo kan ta et par bilder. Det var vel en av kommentatorene, jeg husker ikke hvem det var som kommenterte den kampen, men som sa, det ser ikke ut som de vekterne der klarer å løpe etter, de sa jo kommentatorene, liksom. Så de sa akkurat det samme som deg, Mix. Men ja, jeg synes det tiltak om at de ikke filmer dem er bra, da, fordi ja, ja. Selv om vi kan sitte her, sånn, det hadde jo vært gøy å se på dem løpe rundt der og holde på, men det skal på en måte ikke være gøy heller, ikke sant? Det skal ikke oppfordre folk på den måten heller. Det er jo tiltak de har gjort, som sammen med at fotballspillere kunne gjort mer for å være sånn, nei, vi vil ikke at det her skal skje, så vi skal være vanskeligere når de først kommer bort, da. Det morsomste som kom ut av hele den greia var jo det var en som løp inn på banen etter kampen, og da var det en av sikkerhetsvaktene som skulle prøve å løpe etter han, men så sklei han rett foran Gonzalo Ramos, sånn at han bare måket inn i ankelen hans, og det så ut som Ramos fikk dritvondt. Det var veldig gøy, da måtte jeg le. Men overall, veldig teit og kjedelig. Skal vi gå over til å prate om kampen, eller? Det er ikke en bedre metafor for at man sitter på benken for Ronaldo i hele mesterskapet, enn at han blir taklet av sikkerhetsvakter som kan beskytte Ronaldo. Da det svir. Over til kampen. Mye Ronaldo, men jeg synes at Ronaldo var litt dårligere på det vi ga han skryt for sist, at det ble litt mer sånn Ronaldo main character, at han liksom ble så utrolig oppgitt når han synes noen slo en litt for dårlig passning, og liksom han overreagerte sånn. Så bare siden vi har ga han kred sist, så vil jeg gi han litt kritikk nå, for jeg synes han liksom var en litt dårligere leder i dag, men ikke nok til at vi trenger å diskutere det. Bare vil poengtere at det var litt skuffende oppførsel fra han. Jeg vil først gi et kompliment, så må vi gi det rett tilbake. Hvis det gjør på alle spillere helt her, hvis vi gir dem skryt, så skal det rett ned igjen. Ja. Jeg synes han hadde en ny grei performance. Ja. Det som var mest imponerende her, ingen av oss forventet, ingen i fotballverden forventet noensinne at han skulle sentre den ballen for ham også. Ingen. At han faktisk gjorde det, det var sjokk. Jeg trodde helt ærlig at han skulle prøve å ta touch forbi, eller prøve å skyte før, eller noe lignende, men kjære Ronaldo som faktisk skjøt. Ja, Kasper, du har en veldig sterkt kritisert konspirasjonsteori som du delte på sosiale medier. Jeg vet ikke, jeg følte at de i studio, eller i kommentatorene, Martin Langley, så var det sånn her... Dette er jo sykt. Vi har jo aldri sett Ronaldo for en helt annen type Ronaldo, en annen person det er. Solveig som fikk frysninger. Ja, ikke sant? Det var sånn på en måte the second coming of Christ, ikke sant? At det var på en måte
en morder som plutselig på en måte reddet et barn. At det var bare sånn, ah, for en ark. Og så var jeg sånn her, jeg tror at hadde det, jeg tror han hadde trodd offside. Og derfor var det sånn, jeg sentrer den i tilfelle. På det, hadde han ikke trodd det, så hadde han skutt. Han har flest skudd i det mesterskapet her. Så på en måte, det er ikke sånn at han kontinuerlig søker riktig passning. Det synes jeg problemet heller er i alle andre i Portugal, at sjeldentere enn de kanskje bør ta sjansen for å gi inn til han. Og det etter 18 år med glazing, så har jeg nå plutselig en hatpropaganda mot Ronaldo. Så det er jo tøft å bli kastet ut. Jeg trodde det hadde sånn lifelong Ronaldo fanclub membership, og så har jeg plutselig fått det revoked etter at jeg trodde at han... fordi jeg, han har mange assist. Han har det mange, de fleste av de kommer ikke på å gi åpne målsjanser når han selv ikke har skårt et mål. Det skjer av og til på når han skår to eller tre, sånn, han fikk ikke hat-tricket, han ga på deg en sjanse og sånne ting. Men så målkått som han har vært i mesterskapet her, eller alltid er for Portugal, så er det en, eventuelt så er det en så drastisk change of character. Men det, når han ellers skytter oss en del i den kampen her, så tror jeg ikke det. Men jeg håper det er det. Jeg håper det er det. Hadde vært gøy. Ja. Sånn overall, så synes jeg, selv om det ble 3-0, så synes jeg på en måte ikke det var en sinnssyk kamp av Portugal. Jeg var på en måte mer imponert over dem i forrige match. Da tenkte jeg liksom, wow, dette laget konge. Og så var de liksom litt mer tilbake på det nivået som jeg tenkte her. Altså, det var en veldig godt gjennomført kamp, men det er liksom ikke sånn sinnssyk match da, synes jeg. Bare en godkjent kamp i mine øyne. Ja, det forrige kampen var mer noe du fortjente under 3-0, kanskje, enn den kampen her. Men det er et lag som skaper sjanser, da. Og det er det de gjør. De har noen av de beste sjanseskaperne i verden. Og likevel så føler du at du alltid kan måtte gi fra seg en sjanse også. Så det er et veldig kult lag å se på. En av mine favorittspillere i hele verden, kanskje min favorittspiller i hele verden, Rafa Leao, fikk sitt andre gule kort i mesterskapet, og begge har vært for filming. Det er pinlig. Det han fikk i dag var litt grann strengt. Det var liksom, det var en touch der, så liksom, jeg synes ikke, det trengte å være frispark, men det trengte ikke å være gult kort for filming heller. Det trengte ikke å være noen av veiene, men det ser allikevel veldig dumt ut å måtte stå over neste match fordi han har filmet for mye, liksom. Han har ikke hatt et spesielt bra start på mesterskapet. Jeg synes han, de første sånn kvarteret i første kampen, så han skikkelig farlig ut, og så følte han farlig litt, og den kampen her synes han var dårlig, ingen av driblingene satt. Det er at han ikke passer til systemet, at han er litt ut av form, eller hva det er, men jeg synes det er kjipt at folk, som bare har hørt folk snakke om Rafa Leao, og så er sånn, ok, nå skal jeg faktisk, som ikke ser det til hans fotball, ok, nå skal jeg se han, og så ser det her, er på en måte litt sånn, det er det samme, tenk en italiener som aldri har sett på Phil Foden, ikke sant, i Manchester City. Så er sånn, ok, hva er det å snakke om Phil Foden nå? Nå skal jeg slå på England, eller generelt England, og så ser du saker av Phil Foden, Harry Kane, Trent Alexander-Arnold leverer det her, og så er det sånn, er dette liksom, er Trent Alexander-Arnold den beste høyrebekk noen gang? Er Phil Foden liksom den beste spilleren i Premier League? Det nekter jeg å tro på. Det er litt det også med Leao, og så plutselig er det en eller annen romener, som var sånn, han ser jo virkelig bra ut, så det er på en måte, noen passer den type fotball, noen ikke, det er jo kjipt da, for den store stedet, at Rafa Leao og Folbe ikke har fått det til å funke. Han er jo ganske, han er ikke ganske, men han har de samme tendensene i AC Milan, at han kan være, altså han kan prøve på litt rare ting, han er ikke besluttsom, og så har han noen dårlige, litt dårligere matcher der hvor, hva skal jeg si, ikke alt sitter på det nivå vi forventer at det skal sitte, men det kommer til å ordne seg. De kommer mest sannsynlig til å gå videre, eller de er vel sikre til å gå videre også. Så ja. De neste rundene kommer til å vise seg frem, det tviler jeg ikke på. En annen spiller jeg synes fortjener kredd er Pepe i midtforsvaret der. Han tok jo et løp som han så ut som han ble helt knekt av, hvor han liksom jaktet ball og liksom gikk opp til 16 meteren basically, og så ble byttet av nesten med en gang etter det. Men defensivt så var han helt enorm i den kampen her. Veldig god med ballen i beina og slår alltid de riktige passningene. Det er utrolig imponerende hva han gjør i en alder av 41. Den beste 40-plussåringen i fotballverden akkurat nå, by far. Liksom, det er ingen andre over 40 som er i nærheten av det nivå. Kan du nevne noen flere som er over 40? Nei, ikke sant. Det er som å si at han rotta i Rotto er den beste rottekokken noen gang. Det er sånn, ja, men hvor mange virkelig er det å velge mellom da? Men
Ja, nei, ja, du sa ikke noe feil. Nei, hvis man er så clear at det ikke er noen andre kandidater engang, så er det egentlig bare et mer kompliment. Han har også den beste spiller som heter PP som spiller fotball. Ja, det kan gå til henne. Men det, akkurat det er jo ikke et like sammenlignbart greie. Det å være over 40 og så er man den eneste som er skikkelig god, er jo bare, illustrerer jo det poenget enda bedre, hvor imponerende det er. Så det er bare for å vise liksom hvor sykt det er da. Er ikke det greit å si? Jeg skjønner. Er det PP i en alder av 40 da leverer mer imponerende enn det Jamal gjør på når han er 16? Er det mest imponerende å være på det nivået som 40-åring? Eller er på det nivået som 16-åring? 16-åring. Ja, han er 41, by the way. Men, ja, 41 da. 16-åring er sykere. Ja. Fordi når du er 41, så har du erfaringen. Og du så jo det i dag med PP. Hvor mange ganger han rydda ballen vekk. Det var vel slutten av kampen her. Han klarerte sånn tre cornere på egen hånd. Eller, det ble riktig nok cornere en gang til, men flere ganger han bare posisjonerte seg godt i forkant for å stoppe potensiell fare flere ganger. Han bare vant i en ball flere ganger, bare fikk hodet sitt på en corner eller hva enn det måtte være flere ganger. Han bare alltid sniffet opp fare gjentatte ganger, som var, det er helt vanvittig å tro at han spiller i Portugal enda en, eller ikke i Portugal nå da, men at han fortsatt spiller toppnivå fotball i en alder av 41 og fortsatt briljerer. En spiller du kritiserte... Jeg sier at jeg er uenig. Jeg sier bare at, for eksempel sånn... Det hørte sånn ut. Nei, jeg synes det er jevnt, i hvert fall. Jeg synes det er... Hvis du tenker på alle spillerne som har spilt noen gang fotball, hvor mange klarer å være på en måte et av de beste klubbene i Europa, i et av de beste landslagene, i et EM, hvor kanskje han er den beste spilleren på banen, på en måte. Det samme er det som Jamal som 16-åring. Men å være... En enorm dribler er kanskje mer noe du ser blant 16-åringer, på at du var så fysisk fortsatt med, da, som PP er, som 41-åring, på en måte. Men, nei, jeg er nok enig. Jeg har mer tro på en måte at rekorden til PP som eldste spilleren ryker enn Jamal sin. Men, jeg synes begge ting er crazy på denne. En spiller du var veldig kritisk til etter forrige match, Mix, Bernardo Silva, skårer her i dag. Er du mer overbevist over han på høyrekanten etter denne performansen? Dette var en litt annen performance. Ja, han skårte med, men jeg vet ikke helt om jeg har solgt Bernardo Silva i dette laget. Enig av, han hadde bedre performance enn det han hadde forrige match, der han var litt mer sånn, bare, hva skal jeg si, bare en litt dårligere versjon av Jack Grealish. Men i dag synes han presterte bedre. Enig. Også en ting som jo var veldig gøy i den matchen her, som vi kan prate om enda, var selvmålet til Arcadian. Bringer veldig minner om Ainsley Maitland-Niles sitt selvmål, hvor han sa, who told him to come off his line, bruv? Det var akkurat det samme. Liksom, hvem sin skyld er det mest? Er det Arcadian eller Bajinder? Arcadian. Ja. Altså, jeg har sett så mange klasse-memes. Jeg så en TikTok-video der den ene lautsnære er han til Ronaldo? Fikk han til å stresse passningen til keeper? Fy søren. Den aura han utstråler, helt enorm. Og så hadde han sånn funnet på noe greier som et expected aura, eller hva enn det var. Bare sånn helt krasse meme om Ronaldo sin aura. Og bare kaster opp hendene, og så visste han at den scoringen var på vei. Det var som Rice mot Liverpool der, når aura hans gjorde at de spilte feilpassning når de angrep. Men bare sånn, Arcadian er stopperen, og Bajinder er keeperen, by the way. Yep. Det er helt lov å ikke ha kontroll på de navnene der, hvis man skulle være sikker. Jeg sier jo ikke at på en måte, det er jo en feilkommunikasjon der, eller bare at jeg ikke har hørt over, så selvfølgelig kunne Bajinder også på gjort en bedre jobb. Men når du som bakerste mann, hvorfor når du ser prisen av han, så ser han ikke på keeperen sin, så han har null overblikk over hvor han er, og han stiller en tilbakepassning som er på mål, som du skal ikke, en av de tingene kan du i hvert fall ikke gjøre, ikke sant? Hvis du ser der keeperen, jeg sender den, ja, han har treffet mål, men han er så tydelig der, og så sklir keeperen, da kan du ikke skylde på, ja, den passningen var mot mål, men det er å se høyre-venstre når du går over veien, ikke sant? Da han gjør det to store feil der. Ja, så Portugal har... Ja, for øvrig enig, det var stopperen sin feil. Portugal har sikret seg førsteplassen. Det betyr at de skal spille mot et tredjeplasslag
i åttendelsfinalen. Nei, kvartfinalen, unnskyld. Det er jo veldig... Nei, åttendelsfinalen, men ja. Det er veldig positivt for dem, og jeg har veldig tro på dette laget på sikt. Klar for å gå over til Belgia mot Romania, eller? Ja, mann. Dette var en superkamp, rett og slett. Dette var, i hvert fall fra starten av, da. Den åpna helt vanvittig, full fart. Og det var rett og slett ganske jevnt på mange måter, at det var liksom... selv om Belgia definitivt var best, så ga fortsatt Romania meg noe. Det var ikke sånn at Belgia var best fordi Romania var dårlig. Det var liksom, det var frem og tilbake og end to end, og begge lagene gjorde kampen, da, liksom. 100%. Helt enig. Jeg synes Romania var enormt imponerende, hvor på en måte hvor mye de på en måte klarte å spille seg til, og hvor mye på en måte de tok kampen til Belgia. Selv det, så synes jeg det var mange gode prestasjoner i Belgia. Og selv med det så klarte på en måte, kunne Romania lett fått med seg et poeng her på en annen dag. Men likevel så på en måte, synes jeg at Belgia fortjente seieren. Jeg synes Onana hadde en fantastisk kamp på midtbanen der. Jeg synes man så det beste av Kevin De Bruyne oppover banen. Jeg synes Doku til tider så helt unplayable ut. Han var det. Han var det, så det er på en måte veldig mye mer lovende tegn i det belgialaget her, selvfølgelig når du vinner, men både sånn, prestasjonene var, for nesten alle var et to hakk opp. Ja, og Doku er kanskje på turneringens lag hittil, fordi bortsett fra den feilen han gjorde i første matchen, så var han jo kjempegod, liksom. Så jeg synes Doku har hatt et strålende mesterskap. Apropos strålende mesterskap, det er så uheldig hvor mange scoringer Lukaku har hatt som har gått... eller jeg har blitt talt som offside. Tre scoringer, og den siste i dag. Hvor mye var han i offside? En liten skotupp, kanskje? Det var ikke mye om å gjøre, nei. En tåneil, kanskje. Virkelig, det er helt sinnssykt hvordan etter det mesterskapet her, hvis han ikke får noen mål, så kommer folk til å se på. Det er sånn enorm flopp når han egentlig, jeg synes han har hatt et bra mesterskap. Den, når han legger igjen til Yuri Tillemans her, bra overblikk, og så bra scoring av Tillemans også. Men nei, jeg synes det har vært et kjipt mesterskap til Lukaku, selv om han har prestert bra i veldig stor grad. Absolutt alt som kan gå mot han har gått mot han. Han har ikke hatt flaksen på sin side, han har ikke hatt marginene på sin side, han har ikke hatt dommerne på sin side, han har liksom ikke hatt banen på sin side. Det er liksom alle de unnskyldningene en manager kan lage for en spiller eller for et lag, har liksom alt det har skjedd for Lukaku. Det er liksom ingenting som har gått hans vei, og jeg er veldig, veldig glad i han. En av mine 30-40 favorittspillere. Jeg er veldig, veldig glad i Lukaku. Og jeg synes det er skikkelig kjipt å se at det er så vanskelig og tungt, da. Men en veldig god match fra han uansett. For jeg var litt djevnsadvokat og si at det er jo helt enig at det er marginer som er gått mot han, men fotball er en sport av marginer, da. Du, ja. Alt er jo bare unnskyldninger for at han ikke fikk det til. Og samtidig så er du det da? Noen er ofte i offside, noen er sjeldent i offside, noen, og han har vært mye offside, det er jo timing der også. Men ja, han, i et mesterskap hvor ingen har lyst til å være toppskårer, så kunne han vært toppskårer, hvis du på en måte tar bort 5 centimeter til sammen i 3 situasjoner. Ja, og hvis den der dumme Hensen hadde fått gå, og ja, det er veldig lite om å gjøre at han har skårt 3-4 mål, liksom. Men som du nevnte, Mix, han fikk en assist der, det var veldig godt gjort av han. Det er jo det han får mest nytte av kroppen sin til, å holde spillet unna, og så Tillemann som skårer. En av våre lyttere, Snerrisen, som er kanskje den mest biased Aston Villa-fan jeg kjenner til, eller kanskje den mest biased fanen jeg kjenner til i det hele tatt, mener at Tillemann er den beste spilleren i Belgia-laget. Det er nok overdrevent, men han er veldig god, og en overraskende god duo, han og Onana imellom. Det hadde jeg ikke sett for meg at de skulle være så gode sammen, men det gir jo veldig mening, da, fordi Tillemans sine svakheter er jo det som skjer uten ball, ikke alt uten ball, da, men liksom løpingen og fysikken og sånn, og det er jo det Onana er suveren på, liksom. Så det synes jeg er en veldig god duo. Enig. En annen ting som var bra med det Belgia-laget her, den endringen fra å spille med Carrasco som en venstrebekk, som egentlig fungerte bra, til å bytte over til en 3-4-2-1-formasjon, funket kjempebra. Doku som den eneste spilleren som hadde styring for den venstre flanken, funket kjempebra. Han var jo... Han tok jo styring for hele den venstre siden,
Og så hvem andre var det på høyre sin, Kastanje. Til tides kanskje det så ut som en sånn backfeeder, eller som ja, noe lignende, men jeg synes det fungerte kjempebra, så det var bra in-game management, eller bra management fra Tedesco sin del, å justere fra forrige match. Veldig godt å se det og tørre å prøve på det midt i et mesterskap, og det er jo ikke alle som tør det, og jeg synes Vertonghen, selv om han er 37 eller hva han er, det høres jo veldig lite ut når vi nettopp har snakket om PP, men jeg synes Vertonghen er mye bedre enn jeg hadde trodd da, for jeg har ikke sett noe særlig på han siden han forlot Tottenham liksom, men han er solid, og i hvert fall når han får spille med liksom to litt yngre spillere ved siden av seg på stoppelassen der, så veier det litt opp da, for liksom de manglene han har. Jeg ser ikke Anders kamper uke inn og uke ut, holdt på å si. Så jeg får ikke med det. Men de vant jo ligaen. Eller var det ikke vant ligaen? Det var... Jeg husker ikke hvem som vant fjor. I fjor var det... Royal Antwerp vant i fjor. Jeg husker ikke hvem som vant i fjor. Det var Klubb Brugge som vant i år. Same. Ja, det var det. Men det er akkurat samme som vi snakket om i veldig mange episoder nå, så er jo at... En av seg tror det beste belgelaget, hvor du bare putter inn de beste spillerne, så jeg tror det sa litt lett på det laget her, men systemet de spiller nå fungerte, synes jeg fungerte bedre, og jeg synes ikke han på en måte var fenomenal etter han kom inn heller på en måte, så nei, det er vanskelig, men det er bra, jeg vil, den gruppa her er jo helt crazy spennende, vi kan kanskje snakke om det etter vi har snakket om, nei, nå glem det, Ukraina, vi er ferdig med den gruppa her nå, jeg vil bare si at jeg synes det er sier litt også om hvor god dybde de faktisk har da, for når vi prater om liksom hvordan justering skal de gjøre, og hvem er det som skal være den på motsatt side av Doku da, på en måte vingbekken den kampen her, men hvem skal liksom være den høyre kanten slash angrepsspilleren, og da snakker vi om Bakayoko og Openda, men så er det Luke Bakio som gjør den jobben, og han hadde en veldig god match, selv om han ble byttet relativt tidlig, så var han veldig god og ga dem veldig mye. Jeg synes han hadde en god match. Nei, jeg synes han hadde fått en 7 av 10 fra meg. Ja, enig. En god match. Jeg følte han kom i en del posisjoner, jeg bare synes at han for ofte tok det litt rolig, eller på en måte ikke klarte å holde intensiteten på denne konteringene, eller på en måte at det ble litt underjaktig fra den der. Så startet bare, så kanskje dette han litt av. Men det var ikke, krise, eller det var ikke noe dårlig kamp. Og så synes jeg det var en veldig gøy situasjon. Det var når de allerede ledet 2-0, tror jeg, så hadde Trossard en situasjon hvor han burde skutt, men så spilte han til Lukaku i stedet for, og så var det en veldig lik situasjon etterpå, hvor han burde spilt til, det var ikke Lukaku, det Carrasco. Tror jeg var Doku, eller Carrasco var det, men da skjøt han i stedet for, og da følte jeg veldig sånn, ok, de har lyst til at Lukaku skal score, på en måte, ja. Når han sentrer til, prøver å sentre i Lukaku, som er vanskelig å sentre til, men skyter og ikke spiller til Carrasco, når Carrasco var veldig godt plassert. Det sier litt. Men det er jo, det kommer til å være en slutspillkamp hvor de er avhengig av, selv om de vinner eller ikke, så kommer det til å være en kamp hvor de er avhengig av at Lukaku får et mål, eller at de selv får et mål, og det er han som får det. Lukaku kommer enten på å score eller bomme på en kjempestor sjanse i en veldig jevnt kamp. Det er en null odds på det skjer utslagsrunden. Definitivt. Og om han har fått det i gangen, da, hvis han nå kjenner på sånn, alt går mot meg, jeg får ikke til noe som helst, blablabla. Hvis han kjenner på det, da er sjansen større enn ikke at han bommer. Ikke sant? Han er veldig, og han føler seg bra, er han i flytsonen type spiller, der sesongen han hadde i Chelsea, var han aldri tredje, da spilte han sitt, når han kom til Inter Milan, og snakket kun om hvor bra fansen var, og hvor glad han var i dem, da kom det så masse. I starten i Manchester United, både hadde vennen sin, der likte han seg bedre, altså under Solskjaer, han følte han ikke på samme måte, da spilte han veldig mye dårlig, vært på av med Mourinho i starten, altså på det gikk det verre, og da spilte han også verre. Veldig på følelsene sine spiller. Ikke sant? Så hvis han nå plutselig skårer to, da, så tenker han sånn, ah, det er bare marginer de første målene. Men hvis han ikke gjør det, så er det, tror jeg det ligger tungt på han. Siste tingen jeg vil si om en spiller, var at det var veldig, viste frem hvor smart De Bruyne er, da, og hvor godt overblikk han har når han fortsatte å løpe på den ballen, selv om det så ut som at den skulle bli klarert bort på en måte. Det endte jo på å bli en stuss, og så var den en helt perfekt posisjon. Jeg synes det var veldig godt gjort av han. Fra Castillo. Ja, det som ble målet der. Og så bare en ting om den gruppa her. Du nevnte det, Kasper. Alle har 3 poeng nå, og det som er litt sykt er at den gruppa her akkurat nå går jo ikke an å sette opp på riktig måte, fordi i EM er det jo på innbyrdes oppgjør, men det er umulig å sette opp denne gruppa i rekkefølge på innbyrdes oppgjør, fordi det går ikke an, fordi Belgia slo jo Romania, men hvem var det som slo Belgia? Det var Slovakia slo Belgia, mens
Ja, det går i hvert fall ikke opp, fordi alle har slått andre lag som gjør at det ikke kan være riktig rekkefølge. Skjønner du hva jeg mener? Det funker ikke. Det funker ikke, liksom. Så akkurat nå er det på målforskjell i den gruppa, og det er jo litt gøy. Men det kommer til å endres i siste match, da. Ja, det blir jo, det kommer til å være så vanskelig. Jeg er glad jeg ikke skal kommentere. Det blir vanskelig å holde tunga rett i munnen. Bare sånn. Ja, for nå leder de gruppa, men ett mål i den andre kampen, så er de på tredje, fordi de tapte mot det laget, så... Men målforskjellen er bedre ja, det er jevnt i hvert fall. Det kommer til å være det blir vanskelig, de må bli preppet på det der. Men ja. Det kan også ha store utfall på en måte hvor et lag som ligger på på fjerdeplass i gruppa hadde kommet videre som beste treer, men de er ikke best i gruppa på grunn av målforskjell, på grunn av innbyrdes oppgjør, men tredjeplassen er ikke best treeren på grunn av deres målforskjell. Sånne situasjoner kan oppstå. Ja, det kan faktisk skje. Så det er ganske gøy. En crazy gruppe i hvert fall. Kanskje den mest underholdende gruppa totalt sett. Det blir i hvert fall veldig gøy å se siste runde. Med det så tenker jeg vi skal ta et lite avbrekk herfra. Nå skal vi kåre den beste spilleren i runde 2 av EM. Alle lagene har spilt 2 matcher hver, så da er det på tide å kåre en ny rundenspiller. Dette segmentet er sponset av Footmob. Footmob gir deg all informasjon du trenger under mesterskapet. Den gir deg statistikk på spillerne, på lagene. Den gir deg lagoppstillinger når kampene begynner. Oppdaterer deg på skadesituasjoner. Utrolig verdifullt å ha Footmob alltid, men særlig under et mesterskap. Så last det ned med link i beskrivelsen av episoden, folkens. Eller hvis du er på YouTube, så kan du scanne QR-koden på skjermen. Kan jeg begynne, eller? For jeg har en kandidat jeg liksom føler fortjener det veldig, men som jeg også forstår at ikke gjør det. Hvis det gir mening. Okay. Okay, får jeg det. Fordi min kandidat er Spanias Nico Williams, som var en fryd å se på. Utrolig gøy. Han herja med Di Lorenzo, fikk han til å se ut som at de var motsatt på alder. At det var Di Lorenzo som var en uerfaren spiller, og Nico Williams som hadde vært stjernespiller lenge, men Nico Williams bare lekte med Di Lorenzo på høyrebekken til Italia. Men han gjorde ikke så mye ut av den herringen. Det var liksom mer sånn herring som var pen å se på. Han skapte 4 sjanser, men ingen av de var store, og hadde ikke assist eller mål eller noen ting sånn. Så selv om han var veldig pen å se på, så liksom utrettet han ikke all verden. Så derfor er han ikke liksom en så bra kandidat allikevel. Vi snakket om forrige runde, og hvordan han var sånn, og det er veldig, veldig, veldig mange bra, men det er liksom sånn klare vinnere. Og så synes jeg egentlig bare det er færre gode nominasjoner nå. På det er litt mer, den runden her var veldig sånn, enten folk som er fornøyde med uavgjort, eller på en måte hadde resultat som grindet litt mer. Det var ikke like mange syke individuelle prestasjoner, nei. Nei, det var ingen som på det bæreste laget sitt, men jeg synes det var et lag som, etter nå de 2 rundene her, kommer tilbake til senere episoden, som bare fikk det laget her til å se ut som virkelig seierskandidater, og bare virket som et lim i allerede et veldig lovende angrep, og det var Ilkay Gundogan for Tyskland. 1 mål og en assist. Det er bare andre gang i mesterskapet enn å få 2 målpoeng i en kamp, liksom, hvor det ikke en av var selvmål. Og han både var god i pressspillet, jeg synes han var god i det offensive, han skapte 2 sjanser, han hadde 6 berøringer i motstanderens boks, det var kjempedominerende. Jeg synes han viste en sånn utrolig ro i viktige situasjoner, og ja, med det unge spillerne rundt han, så er han bare perfekt i den rollen. Virkelig. Så jeg kommer til min kandidat, som er en 33 år gammel kante som dominerer enda på verdenstoppen etter å ha tatt et 2 års avbrekk. Han skapte 3 sjanser for å være kante der unheard of. Der, ja, jeg tror jeg aldri har sett kante skape 2 sjanser i en kamp. Han traff på 57 av 64 passninger, som er høyt. Han hadde en XG og en expected assist på 0,77, som igjen er skyhøyt for å være kante. I tillegg til å være god i det offensive spillet, så ryddet han opp som han vanligvis gjør. Han hadde 5 forsvarshandlinger, 4 tilbakevinninger. Han var bare en dominant figur på midten til Frankrike, nok en gang i en alder av 33. Ja, jeg synes begge dere har veldig gode kandidater, og litt like kandidater, med tanke på at det liksom er de eldre spillerne som liksom er kontinuitetsbærerne på hver sin midtbane. Jeg stemmer for at siden jeg synes deres to sine kandidater er skikkelig gode, så stemmer jeg for at Footmob-vurderingen bestemmer den her, siden begge de var skikkelig gode, liksom. Så jeg stemmer for at vi lar det være opp til dem. Tar jeg mine målpoeng og sier jeg hadde 8,5 på Ilkay Gundogan? Ja, men det her, alt handler ikke om målpoeng, da. Hva var Footmob-ratingen? 7,5! Men kan jeg spørre et spørsmål? For jeg har ikke så sikkert på det her. Men hvor mange ganger
Hvor mange prosent av de segmentene vi har hatt her tror du har valgt en spiller som enten tidligere har spilt for Chelsea, vært i akademiet eller spiller for Chelsea? Jeg har ikke noe med saken å gjøre. Jeg sikkert har noe med saken å gjøre, men det er bare det er virkelig. Jeg synes han har en god kamp, men jeg synes han var bedre forrige kamp. I hvert fall, da vant Ilkay Gundogan. Gratulerer til spilleren som spiller på hjemmebane med å vinne runden spiller og fotmob igjen. Dere kan laste ned ved å følge linken i beskrivelsen eller skanne QR-koden på skjermen. Tusen takk til fotmob. Da er vi tilbake, en kamp til fra andre runde her, Georgia mot Tjekkia, som ender 1-1. Og dette var siste klokka to kamp. Ingen flere kamper som skal, nei, klokka tre norsk tid, men nei, siste klokka tre kamp. Ingen flere kamper som skal begynne på klokka tre. You will be missed. Denne levde ikke opp til standarden satt for klokka tre kamper i resten av mesterskapet, på en måte. Vet du hva, jeg synes ikke det her var en så dårlig kamp, ass. Men det er i hovedsak fordi jeg synes Georgia har vært kjempeimponerende, i hvert fall når det gjelder hvor teknisk gode de har vært, hvor gode de har vært på kontringer, og egentlig hvor bra spilleren deres har prestert. Så den kampen der, jeg synes det var mer underholdende enn det vi gir deg kredit til. Jeg synes også Tjekkia var ikke så svake. Det virker som at Schick kanskje er ferdig for turnering, og det kan være kjipt, for de trenger han i deres siste kamp hvis de ønsker å holde seg. Men nei, jeg synes den kampen her var mer underholdende, og den kunne ha vært mer underholdende også hvis ikke scoringen til Klosek ble annullert helt på starten. Jeg trodde du sa du ikke skulle uttale det på den måten som jeg sa var riktig. Jeg ombestemte meg i det jeg tenkte på at jeg skulle si dette. Takk, jeg er glad jeg har innflytelse. En spiller jeg ikke innså hadde så bra kamp som han hadde, liksom. Jeg fikk ikke med meg hvor sykt det egentlig var mens jeg så på, men Mamadou Dashvili hadde 11 redninger, så jeg tenkte ikke over at det var så sykt mens jeg så på, men forhindrer 3 XG imot. Det er ganske crazy tall, egentlig. At vi akkurat hadde uken spillet, så aldri glemte han, var litt dumt. Ja, han burde kanskje vært nominert. Han burde kanskje vært der oppe. Kanskje funnet. Ja, han burde kanskje det. Å forhindre 3 XG er crazy. Det er crazy. Det føltes ikke sånn når jeg så på det. Så jeg tar bare den elen der. Jeg tenkte ikke over at det var en så god kamp for han, som det tydeligvis var, da. Men når jeg ser på de statsene her, ser det jo helt sinnssykt ut. Men jeg kan ikke huske at det var så sykt. Jeg så det var sånn, han har en god kamp, han spiller bra. Jeg har ikke merket hvor crazy det faktisk var. Det er sikkert borte mot rekord i en EM-kamp. 11 redninger på XG, helt mulig, det kan hende. Igjen da, hvis du skal sette opp dette som du var innom før, før pausen, så var det snakket om rundens lag, at kanskje Dukar Mohamed Dashvili kan også være der inne, som en keeper som har holdt mest nullen, som både har vært god i begge kampene for Georgia. Det er to på en måte interessante lag som er gode. Jeg synes Tjekkia kanskje får det aldri helt til å funke så bra. De på en måte har en veldig spesialitet på duellspill eller sånne ting, eller på en måte kontringer med de raske fremover, men så måtte, man kan tenke pass i landslagsfotball, eller jeg ville tenkt det, men jeg føler ikke det helt får det til å funke, mens Georgia overpresterer, men det vet de jo fra. Det vet jo vi Norge-fans fra utspillet, så vi klarer å få det til å funke. Jeg hadde jo ganske høy forhåpninger til Tjekkia på forhånd. Jeg sa liksom at jeg følte de kom til å komme på. Jeg var liksom ganske sikker på at de kom til å komme på andre plass i den gruppa her. Jeg bare følte de hadde mer mesterskap i seg enn Tyrkia så ut som de hadde. Men det har jo vært helt feil. Tjekkia har ikke vært noe gode i banespillet, sammenlignet med hva jeg trodde de skulle være. Skal vi møte Tyrkia neste, som blir avgjørende kamp for dem? De er vel det, for begge to. For å komme seg videre. Et poeng er jo ikke nok. Ja, men Georgia klarte jo nesten å stjele den kampen her helt på slutten, da, hvor de var 3-1 det siste som skjedde i kampen, og så er det en litt for dårlig passning, sånn at han spilleren, jeg husker ikke hvem det var som fikk den en gang, men han klarte ikke å ta den ordentlig med seg, og det gjorde det litt vanskeligere for å avslutte, og så var avslutningen skikkelig dårlig i tillegg. Så det var veldig, veldig svagt av Georgia, som kunne sikre seg seieren helt på slutten, men kastet det på. Var det en dårlig passning? Jeg synes ikke det var dårlig. Det var bare en forferdelig treff. Han skyter jo over mål. Er det ikke det han gjør? Kanskje. Jeg følte der og da at jeg synes passningen var litt for kort, eller han liksom hjalp han ikke. Det kan godt hende. Ja, det var at den var litt for langt bak han, sammenlignet med hva som den burde være. Men det var dårlig utnyttet uansett, da. Det var en perfekt kontringsmulighet. Også liten shout. Jeg tenkte på det når han feiret målet sitt, men Mikua Tadze er en 4 av 10 lookalike på vår TikTok-kollega Delgars. Nei, her sier jeg 1 eller 0 av 10. Da. Kasper vet sikkert ikke hvem det er engang, så du skal få slippe å svare, Kasper. Takk. Jeg vet at Jurasek
Jurasek er samme navn som hesten i 300 Taskbot. Men, det er random ass shit. Det blir også spilt inn i Tjekka. Det vet jeg. Vet du hva? Jeg sier 5 av 10 på han ene artisten som heter Temur. Ok. Det ble en kort prat om den kampen her. Vi har forskjellige ekspertiser. Det høres ut som vi er ferdig med den matchen der, synes jeg. Georgia overraskende gode, og selv om Tjekka kanskje hadde fortjent å vinne den her, så er Tjekka fortsatt litt skuffende. Er i hvert fall min main take, min takeaway. En annen ting om kampen også, interessant at Kvaradonna ikke tok den. Det tenkte jeg på. Mikael Tadze fikk lov til å ta den. Men nei, jeg digger det. Han har hatt et kjempebra mesterskap. Mm. Toppskorer. Jeg hadde på en måte trodd at Kvara, liksom, siden han er stjernespilleren og the main man for dem, at han liksom var fus på straffespark, men at han ikke var det, var allikevel litt interessant da. Han er jo det i hovedsak for Napoli, hvis jeg ikke husker vel. Eller han har tatt straffe for Napoli også. Jeg føler jeg har sett han ta straffe for, liksom. Ja, men han har tatt straffe regelmessig, det gjør han. Ja. Ok, er vi klare for å gå over til det som er avslutningssegmentet vårt her i dag, eller gutter? Ferdig med Georgia? Ja, we're ready spaghetti. Det vi skal gjøre nå er at hver av oss skal gå gjennom vår topp 5 power ranking, altså hvem vi mener er de sterkeste lagene i turneringen akkurat nå som alle har spilt 2 kamper. Jeg har tenkt litt over hva jeg har vektlagt, bare sånn at folk skjønner hvor jeg kommer fra. Jeg føler jeg har sånn cirka lagt 60% på hvor gode jeg synes de har vært i mesterskapet, og så 40% på hvor god tropp jeg synes de har, fordi begge de to tingene er jo med å påvirke hvor bra jeg synes laget er, liksom. Så jeg har vektlagt begge deler, men jeg legger litt mer på hvor bra de har prestert nå, liksom. Ja, for meg er det ikke bare mesterskap. Det er, siden det bare var 2 kamper. Det hadde vært, for da er plutselig Østerrike høyt oppe der. I spoiler alert, det er ikke på min topp 5. Ja. For meg har jeg tatt i hovedsak hva jeg har sett av lagene i mesterskapet hittil, og hvor bra tropp jeg synes de har. Men hva sa du? Det høres ut som vi har lagt vekt på det samme, ja. Basically, alle sammen. Og så har jeg tenkt på hvor stor tillit hadde jeg hatt til dem under et mesterskap, slik de har sett dem, og tropp. Ja, og basically det samme som deg. Listen er basically hvem vi tror kommer til å vinne, da, er jo det. Så, bare for å være, hvem som har imponert oss mest. Hvem som ser ut som et lag som kan vinne for oss. Vi tar hver vår femteplass, og så hver vår fjerdeplass, og så hver vår tredje, okay. Ikke sant? Vi er enig om det. Ok. Ja. Jeg kan starte med min femteplass. Kasper har allerede nevnt dem. Jeg har Østerrike på min femteplass, fordi de har imponert meg enormt. Det er det. Østerrike har imponert meg så utrolig mye, og de ser ut som et lag som ikke trenger så veldig mye flaks for å gå videre til semifinalen, på en måte. Hvis de møter et sterkt lag i kvartfinalen, så er det liksom, er det ikke liksom sånn at de må ha 100% gullhår i ræva for å klare å slå det gode laget i kvartfinalen, liksom. Det kan liksom være at de bare spiller en knallmatch og tar seg videre. Jeg synes Østerrike har vært utrolig imponerende, til og med mot Frankrike, hvor de tapte, men først og fremst her da, i denne 3-1-seieren mot Polen, hvor de rett og slett bare dominerte. Banespillet deres er helt nydelig å se på. Baumgartner er klasse. Jeg digger dette Østerrike-laget, og de tar femteplassen min, som skyver ut et stort lag. Interessant at du har det laget på femteplass, fordi jeg har det også på femteplass. Let's go, Mix. Det laget, jeg er helt ærlig i forhold til hvor bra jeg forventet at det skulle være, og hvor bra de har spilt. Og vi må huske at andre lag har ikke imponert like mye som det laget her. Kanskje de ikke har verdens beste stall, ja, men de presterer fortsatt utrolig bra ut fra det de har. Og det kan fort hende at de kommer seg lenger enn en potensiell kvartfinale her. Jeg synes det Ralf Rangnick har gjort med dette laget her, med en ganske, jeg skal ikke si middelmådig, men ikke like kvalitetsfylt lag, er helt spinnvilt. Presset deres er enormt, banespillet deres er enormt, in possession med ballen. Det eneste som mangler, og vi kan kritisere for, er at de har ikke en ordentlig målscorer, og det er derfor de faller litt lengre ned på listen min. Enig, hvis de hadde hatt en stjernespiss, hvis det var Erling Haaland på toppen for dette laget her, så hadde de vært kanskje enda nærmere topp 3, liksom. Hvis de liksom hadde hatt en generasjonell spiss, så hadde dette laget vært enormt. Nå kommer jeg til å høre som jeg hater Østerrike, når jeg elsker Østerrike-laget her. Jeg bare tror ikke de, jeg liker dem. Kanskje det hadde vært topp 7 eller topp 6 hadde hatt med. Men på min femteplass så har jeg England. De har skuffet meg mye, men det er også på en måte en topp 3 tropp der,
og det er så mange spillere som kun trenger den eneste versjonen for å få ballen i mål. Ikke sant? Det, altså, de har spilt enormt dårlig, men samtidig kanskje noe av de som legger mest vekt på forsvaret har sluppet til færrest sjanser. Ikke sant? Og da, igjen da, hvis du kommer til et utslagsrunde, og du ikke slipper så mange sjanser imot, så kommer noen av de spillerne til å lage en sjanse. Så selv om de på en måte har skuffet meg, så har jeg fortsatt relativt tro på dem. Ja, kult. Jeg skal ikke avsløre hvor England faller på min liste. Vi får vente og se. Min fjerde plass er Portugal, og det høres jo, if anything, høres faktisk litt lavt ut, men vi har jo pratet masse om Portugal allerede, så jeg trenger ikke gå i dybden på de her, men de har, apropos dybde, fantastisk dybde i stallen sin, og de spiller også veldig bra, men det er liksom noen svakheter, som jeg nevnte i hvert fall forrige gang vi pratet om Portugal, så synes jeg de i litt for stor grad leter etter Ronaldo, at de kan bli litt forutsigbare i angrepsspillet, men de er et fantastisk, fantastisk lag, og den topp firen her er jo, har jo enorm klasse, alle fire lagene. Nok en gang, det er insane at du sier Portugal, for det er også Portugal på fjerdeplass, og det er hovedsak Kahoot. Ja, det er Kahoot, og i hovedsak, som Adrian nevnte, de har en utrolig bra stall, de har vært dominante mot de har møtt mot, men litt skeptisk over taktikkene deres, de spiller veldig veldig på frontfot fotball, de har ikke så mange forsvarsspillere igjen, så du kan bli kontret på her når de møter for eksempel et Frankrike-lag, et England-lag, og Roberto Martinez og byttene hans, vi har allerede sett under mesterskapet, de har vært litt søss, så derfor de faller på en fjerdeplass, men sånn, i stor grad så faller de ganske høyt opp på grunn av stallen deres og de kvalitetsspillere de har. Min fjerdeplass er Spania, er at jeg synes de har vært helt spilt kjempebra fotball. At de i første kamp slapp til veldig mye flere sjanser enn jeg trodde, men det er så mye bedre ut i kamp 2. De har enorme unge kreative spillere på midten, men det også gjør meg mer skeptisk om de kan gjøre det i alle kampene, eller om på de største kampene, om det vil bli en sko for mye da. Jeg har ikke sett Pedri i på en måte spiller kjempebra i en utslagsrunde i Champions League. Jeg har ikke sett Jamal gjøre det som Joke mot kanskje mot PSG på den største scenen for landet sitt. Så det er kanskje en ting jeg må se før jeg virkelig tror på, og når det er ditt største offensive våpen, og der jeg mest søster deg er forsvaret ditt, så på en måte setter det lavere da, men et lag jeg har mer tro på nå enn jeg kanskje hadde før mesterskapet, så de har gått opp på lista mi. Du sa en sko for mye, er det et ordtak, eller var det bare noe du sa? Jeg aldri hørte meg si det før, nemlig. Ting. Ok, så det er ikke et ordtak. Jeg prøvde på å si noe om å fylle en sko, men det ble en sko for mye. Ja, skjønner. Jeg skjønte hva du mente, i hvert fall. Jeg er både som too big for boots, men ja. Ja, ok, da skjønner jeg. Vil du ta tredjeplassen først, eller sånn at folk ikke tror du hermer etter meg? Men det som er, jeg er jeg vet ikke hva du skal si før du sier det, Adrian. Ja, jeg er splittet mellom de to, fordi det er argumentet for begge lagene her. Men jeg holder meg til det jeg har skrevet ned, og jeg sier på tredjeplassen min er det Frankrike. Og grunnen til at Frankrike er på min tredjeplass er fordi at ja, de har kanskje den beste stallen i hele mesterskapet, men det er bare offensivt, det har ikke ordentlig kraftet, selv om de skaper sjanser, så har det ikke ordentlig kraftet. Det virker som at de fortsatt har behov for Giroud på toppen. Kylian Mbappe har skadet nesen, man vet ikke når vi kommer til å se han en gang til. På midtbanen også, jeg er litt søst i hvordan Rabiot har blitt brukt. Selv om laget er fylt av stjerner, så er det noen spørsmålstegn rundt hvordan de spiller, og når du har såpass gode spillere, jeg synes ikke det er så fett å se på pragmatisk fotball, eller sånn defensiv type fotball, sånn som Didier Deschamps spiller. Så det er også en grunn til at jeg valgte den på tredjeplassen. Hva synes dere om Didier Deschamps i den der hjertelungeredning-reklamen som de har underveis i pausen der? Så er Didier Deschamps skuespiller? Har dere lagt merke til det? Han liksom later. Nei. Som han trener. Det er null av ti skuespiller-performance fra Didier Deschamps. Det ser så fake ut, og skulle jo tro han liksom klarte å late som han gjorde jobben sin, for det gjør han jo til vanlig. Men ok, Mix, da skilles vi, for jeg har Spania på min tredjeplass. Enig i veldig mye av det Kasper sa når han pratet om Spania. De har gått veldig mye høyere. Jeg tipper før turneringen så ville jeg nok hatt dem på 7-8, og så har jeg dem på tre her, liksom. Så de har gått veldig mye oppover. Og kanskje jeg blir
ekstra blindet av at de spiller så gøy, på en måte, at de er utrolig kule å se på, og det gjør at jeg setter de enda høyere enn de kanskje fortjener, men jeg synes Spania er veldig, veldig gode i alle ledd, egentlig. Det er liksom ingenting jeg har å ta på dem, bare at de er liksom litt mindre pålitelige enn de to jeg har over. Min tredjeplass er Spania. Nei, sorry, det sa jeg akkurat. Min tredjeplass er Frankrike. Og hvor jeg kan egentlig først starte med å si prosene, for på papiret så mener de har den beste elveren når du setter opp en elver. Og så har de, jeg blitt skuffet av ikke alt jeg har sett av den på banen. De har fortsatt ikke skåret et mål. Ingen av spillerne har skåret et mål i to kamper. Open play. Ikke sant? De spiller veldig defensiv kontringsfotball, men forsvaret dem synes jeg ser mer shake ut enn det har gjort de siste 8 mesterskapene, siden EM på hjemmebane i 2016. Og da er, på en måte, når du verken er fyrverker fremover og litt dårligere bakover, så er det generelt dårligere. Jeg synes at Kanté har vært god på midtbanen der, men det er igjen en dårligere Kanté enn det var de mesterskapene de vant eller kom til finalen med Frankrike. Så hvis det fortsatt er det beste midtbanespiller, men han er dårligere, så er bare laget kjenner... De er, i alle ledd synes jeg de er litt svakere. Bortsett fra keeper. Men ja, er bedre enn Hugo Lloris. Og så synes jeg... Jeg synes de har spilt dårlig. Jeg synes ingen av de skal være i stor form. Det er liksom spillere som Griezmann, Mbappe, Saliba, som starter på hver eneste landslag. Men jeg synes ikke de har spilt som spillere som starter på alle landslag, liksom. Hei, det er fortsatt på tredje fordi jeg har den beste elveren, og jeg har erfaring i så mange spillere at jeg kan ikke forestille meg at det ikke går. Hvis de taper, så er det et stort sjokk, ikke sant? Men de har falt på min favorittliste. Jeg har Frankrike på andre plass, og jeg er enig i mye av det du sier, altså, Kasper, men og her, når jeg sa at jeg legger 60% vekt på hva de har prestert og 40% på hvor god tropp de har og liksom hva de har vist meg før, så viser jo det hvor god troppen er da, når de er på andre plass, selv om de har vært såpass lite imponerende så langt i mesterskapet. De har jo falt en plass fra hvor de var før mesterskapet for min del, de var jo de klare favorittene i min bok, men jeg har blitt veldig positivt overrasket over en Golo Kanté. Det var liksom et spørsmålstegn hvordan den sentrale midtbanen skulle se ut, og når han har vært så sykt imponerende som han har vært, så er det helt klasse. Jeg synes også de er bedre på høyrebekk enn hva de har vært tidligere mesterskap. Jeg synes Kondé er bedre enn Pavard, så der synes jeg også de har hatt en oppgradering, Kasper. Men jeg er enig at sånn ellers så ser de litt svakere ut, og jeg er ikke overbevist om Thuram, Dembélé og Mbappé sammen. Jeg håper at de enten finner ut av det, de tre, eller at de starter Giroud utover, men vi får vente og se. I hvert fall et veldig, veldig bra lag. I det Jules Condé skårer det målet på Vard skårte i VM, som er kanskje topp 5 favorittmål jeg har sett noen gang, så kan Jules Condé sette seg ned, spør du meg. Så du bedømmer hvor gode folk er på hvor pene mål de skårer? Nei. Jo, på høyrebekk, for Frankrike, så dømmer jeg på det. Kun der. Sure. Hvem vil ta sin andre plass? Jeg kan ta den... fordi det er Portugal som er høyere enn dere hadde dem. Jeg hadde dem som favoritt før mesterskapet, så det har falt seg en plass. Alt jeg har sagt før mesterskapet om hvordan jeg synes de har den beste troppen, hvordan de er på hvordan de balansen er mellom på en måte de to eldste i mesterskapet og på en måte mange 20-åringer og 19-åringer i mesterskapet, jeg synes det er så utrolig god blanding av ledere og på en måte ungt mot. Det er på en måte sånn lukket en perfekt tropp, og de har så mange gode spillere, og det er så mange gode spillere som er for gode på forskjellige måter. Du kan spille så mange typer forskjellige fotball med det laget her. Og derfor på det klarer jeg ikke å kanskje bli litt blendet av hvor god troppen jeg synes er, og at jeg synes de spiller angrepsfotball. Men den store svakheten der er Roberto Martinez. Jeg sa det før mesterskapet, og mer og mer mesterskap som går, så er jeg bare enig at hvis de ikke vinner, så er jeg overbevist av han. Jeg synes også måtte Ronaldo ha gjort det bedre enn jeg tenkte, men han har fortsatt ikke skårt heller, og selv om jeg er en Ronaldo-fanboy, og på det synes at han gjør det bra, det kommer til å gå bra for mesterskapet, så burde han kanskje også hatt et mål med så mange målsjanser. Han har flest skudd i turneringen, og det har ikke vært dårlig sjanse heller. Han sikkert, jeg vet ikke hva han har på XG, men det er ikke han og Lukaku liksom, som er høyt der oppe i mitt hodet. Ja. Så ja, det er en spørsmålstegn, men jeg fortsatt både
tror de kommer til å skape sjanser mot hvilket en lag du spiller, og derfor mer av de sånn dramatiske lagene, Frankrike, England, så tror jeg de kan ha bedre sjanse til å slå dem enn de andre da. Din andre plass, Mix? På min andre plass, her kommer naturlig nok Spania. Jeg var splittet mellom om jeg skulle ta Frankrike eller Spania på andre plass. Men det ble Spania, og det er hovedsak fordi de har imponert meg massivt. Og de spiller mye mer interessant og mer spennende fotball enn det Frankrike gjør. De er dominante når de har ballen, de er dominante, eller ikke dominante, men de er mye bedre enn forventet uten ballen, selv om det er spørsmålstegn når de møter et solid kontringslag. De har utrolig gode kantspillere som kan skape ting fra intet. De har en god og undervurdert spiss. Midtbanen deres er en av de beste i hele turneringen. Kanskje noen spørsmålstegn rundt forsvaret sitt med Laporte og Normand, men selv der også synes jeg de har vært ganske solide, og derfor jeg har puttet det på andre plass. Ja, jeg er glad du ikke hadde at du hadde Spania på andre og Frankrike på tredje, sånn at vi ikke hadde akkurat lik mix. Det var bra. Jeg var usikker på hvilken rekkefølge jeg skulle ha de to, ja. Så det, de var veldig, veldig like, rett og slett. Ja. Før vi snakker om det jeg antar er den felles førsteplassen, vil dere snakke om hvorfor dere ikke har England på topp fem engang? De er på sjetteplass for meg, og det er bare fordi de har spilt så ræva, liksom. Altså, Frankrike har heller ikke spilt fantastisk, men England har ikke gjort noen ting som har vært i nærheten å imponere meg i det hele tatt. Jeg liksom synes ikke de har vært gode i noen lagledd. Dette er jo selvsagt overdrevent. De har ikke vært det 24. beste laget i noen ting, eller de dårligste, da. De er jo selvsagt gode på ting, men de er liksom ikke gode nok på noen ting til at jeg synes de spiller bra på noen som helst måte. Det er liksom ingenting ved dem som forteller meg at de spiller bra. Så derfor er de på sjette. Jeg synes kanskje litt den... Sorry, Mix. Før. Og grunnen min var at Deschamps spiller pragmatisk, men han har spillerne sine i posisjoner der de kan prestere best mulig, eller så godt som de kan. Gareth Southgate har puttet spillerne sine bare der hvor han tenker. Han bare prøver på et eksperiment. Han har jo sagt selv, dette eksperimentet Trent Alexander-Arnold på midten har ikke fungert. Han har jo eksperimentert med å ha Foden ut på kanten. Han har eksperimentert med Bellingham og Tier. Alt dette har han eksperimentert med, og vi har sett det har ikke funket. Han har spillerprofilert spillerne sine feil, og derfor har jeg ikke tatt dem i topp 5. Og jeg synes at når de spiller sånn som de har gjort, så er det ikke noe interessant. Det er ikke noe imponerende å se på. Så derfor kan det ikke være. Selv om det er en bra stall, men stallen blir ikke brukt riktig. Men du har det på sjette du også, Mix, eller? Sjette, sant? Jeg vet ikke om jeg hadde pettet den på sjetteplass. Jeg tror de nok hadde vært på syvende. Mm. Ok, da. Jeg synes sammenligningen med Frankrike er interessant, fordi hadde Frankrike hatt den kampen de hadde mot Nederland, mot hvem som helst annet lag, så hadde de blitt mye mer kritisert enn det ble. For det var en forferdelig kamp de spilte. Jeg synes ikke det har vært god, men jeg er enig. Jeg tror at England kommer til å gjøre mer. Jeg er ikke enig. Jeg synes det var en forferdelig kjedelig, helt grusom, torturerende fotballkamp å se på, men jeg synes ikke Frankrike var dårlig. Jeg synes bare det føltes som at de valgte å spille en torturkamp, eller terroristkamp, eller hva du vil kalle det. De bare spilte en kamp som for å ødelegge humøret mitt, fordi det var den safeste måten å spille på. Liksom. Jeg følte ikke at de spilte sånn fordi de bare var dårlig. Og det føler jeg litt med England. Når de spiller dårlig, så er det fordi de er dårlig. Frankrike spilte dårlig fordi det var, de ville liksom ikke sløse noe da. Men skal vi gå over til vår felles førsteplass? Det var jo jeg er litt overrasket over at... Det var Freudens slipp det der, og Freud også er jo herfra. Litt overraskende at vi er så enige på en måte. Jeg følte meg litt sånn, damn, setter de på førsteplass virkelig når jeg gjorde det. Men det er jo ingen tvil om at det er 3, 2, 1... Tyskland, som er nummer 1. Det er jo, kan jeg bare begynne å lese opp noen stats, bare for å male rammen, og så kan dere fylle inn med malingen i midten. Hvis dere vil male rammen, hvis du har en skitramme. Nei, det er sant. Jeg spiker i rammen da, så kan dere male inn i etterpå. De har skårt 3,5 mål per kamp, eller 7 totalt da. De har hatt 71,2% ballinnhav gjennomsnittlig på de første to kampene. Det er helt sinnssykt. Og de har hatt by far flest passninger også. Nesten 100 mer enn Portugal på andreplass. 6,55 passninger har de per kamp, og Portugal har 5,62. Det er crazy. De har flest skudd på mål. De har liksom best i praktisk talt alle statistikkene da, og det er fordi
Nagelsmann setter opp dette utrolig talentfulle laget til å spille vakker fotball, og de er utrolig suksessfulle med det. Så dette laget er enormt imponerende. De er kanskje den beste offensive duoen i Musiala og Wirtz. De har kanskje det beste som komplementerende stoppeparet i Tao og Rudiger. De har den beste playmakeren i Kroos, altså midtbanekontrolløren. De har kanskje den beste treneren, Nagelsmann, nevnte jeg det. Jeg synes at de av de store storlagene så har de imponert mest på banen, og jeg har bare blitt mer og mer solgt på hva de selger, ikke sant? At jeg ja, kanskje de har møtt lette lag, og det kan de har ikke Frankrike har møtt Nederland, ikke sant? Kanskje Danmark som England møtte er vanskeligere enn Skottland og Ungarn. Det er mulig, ikke sant? Men samtidig så liker jeg så godt det jeg ser nå, og det er bare to runder, og Tyskland var veldig vanskelig lag å sette opp før turneringen, for de egentlig ikke spilt en bra landskamp før mars, men det var kjempeimponerende, og så har det på en måte ikke vært noe kvalifisering heller, så han skulle på en måte sette dem opp på noe annet sted, men nå har vi bare kommet ut her og spiller dritbra, og de er på hjemmebane, og det er en fordel. Jeg er helt enig, jeg synes jo det har vært det mest imponerende laget, når de er satt opp til å lykkes. Alle spillerne deres er i posisjoner der de er best. I Musiala i mellomrommet, Wirtz i mellomrommet, begge to kan drive og flyte rundt, Gundogan som kan drive og flyte rundt, Kroos som alltid får ballen i sin vante venstre bekke posisjon til å kunne spre baller, Kimmich som viser seg å være en fantastisk høyre bekke nok en gang, Mitterstad som har vist seg å være en fantastisk venstre bekke. Altså alle spillerne er satt opp til å kunne briljere, og det svakste leddet deres er kanskje spissen deres, som ikke har vært så ille en gang. Så det laget her imponerer meg skikkelig. Uten ball også, pressspillet deres fantastisk, etablert i forsvar, fantastisk, etablert i angrep på kontringer, altså jeg har ikke no, det er ikke noen store feil å se her med dette laget. Helt enig, og jeg føler de har motbevist alle de tingene jeg var skeptisk til dem på forhånd, fordi de var sånn, er de topp 5 for meg før turneringen, så var jeg litt usikker liksom, og da var jeg kritisk til venstrebekken deres, som ikke har vist seg fram på den største scenen for, men Mittelstadt har vært klasse, og så var jeg kritisk til dybden deres, men i begge kampene har Emre Can kommet inn og hatt en skikkelig bra cameo. Jeg synes at Fullkrug har, han er jo selvsagt en fantastisk spiller å ha fra benken, jeg synes Fyric har kommet inn og vært god, i tillegg så har de Sané på benken, de har Grås på benken også, som kan være nyttig i ulike situasjoner. Så liksom, det har alt jeg var skeptisk til har de vist meg at jeg ikke trengte å være skeptisk til, og derfor har de skutt oppover. Og du sier at de ikke har møtt tøff motstand, Kasper, men de har jo møtt Ungarn, som vi alle vet er et fantastisk lag. Så det er jo det er veldig imponerende. Når Leroy fucking Sané er den dårligste spilleren i laget de har hatt i turneringen, ja. Da har du hatt et bra eller en bra turnering, og helt ærlig, turneringens spiller kan lett bli Toni Kroos. Sånn helt ærlig. De siste 5 landskampene han har for Tyskland, hva tror du er den dårligste ratingen han har fått av fotmob? 8,4. 8, og han ble banens beste spiller. Det er den dårligste på de siste. Han har blitt banens beste for Tyskland 3 av de siste 5 kampene hans. Og de andre hadde 8,1 og 8,4. Han er så god. Ta med Champions League-finalen, han var også banens beste spiller på banen. Han er i så god form at han skal legge opp er et spytt i øyet på alle som liker fotball. Og han, helt ærlig, hvis de vinner, så det er fordi han legger opp. Jeg sier ikke at det ikke er derfor, det er ganske mye derfor. Men det er likevel et shout på gullballen. Det er det. For han har hatt en av sine beste sesonger i Real Madrid. Han har vært så viktig for Real Madrid denne sesongen her. Han har vært så viktig for det Real Madrid denne sesongen her. Ja, de har et enormt lag. Rett og slett. Vi ba også dere om å sende inn deres power rankings på Twitter, og flere av de som sendte inn var enige om at Tyskland var på førsteplass. Hansemann, Herman og Henrik Hatlen hadde alle Tyskland på sin førsteplass, og så hadde de Portugal, Spania, Nederland, Frankrike, Spania, Portugal, Nederland. Det var liksom noenlunde de samme lagene som vi hadde. Joakim hadde Belgia på femteplass. Det synes jeg er litt crazy, Joakim. Etter i dag er det ikke så sykt, men jeg skjønner. De var grusomme defensivt i første match, altså. Da glemmer man litt det, føler jeg. Men det er i hvert fall vår power ranking. Du og jeg var veldig enig, Mix. Så, veldig. Smarte barn tenker likt, er ikke det man sier. Det var en blanding av to uttrykk. Så ta den, Kasper. Er ikke et barn, hvertfall.
Men folkens, putt deres power ranking i kommentarene. Hvem mener dere er de beste lagene så langt i turneringen? Og der er vi ferdig for i dag. Tusen takk for at dere har hørt og eller sett på denne episoden. Hvis dere er på YouTube, veldig gjerne lik videoen dere på kanalen. Og hvis dere er på en adplattform, veldig gjerne følg, sett på automatiske nedlastninger og gi 5 stjerner for en banger episode. Let's go, og så er vi tilbake i morgen. Da begynner siste runde. Da vet vi, begynner vi å vite noen av lagene som har gått videre. Vi vet jo for øvrig allerede noen, både Spania og Portugal har sikret seg førsteplassen i sine grupper. Det har bare vært å påpeke nå når jeg husker det. Men nå får vi liksom virkelig sett hvordan sluttspillet skal se ut. Jeg gleder meg skikkelig til utslagsrundene begynner. Det er jo det som er virkelig gullet. Det er ikke noe fotballkamp før klokken 9 i morgen. Dere får en ekstra gullrot her. Copa America startet var det i går. Argentina vant 2-0 mot Canada. Leo Messi med ny banens beste, as per usual. Og argentinerne på tribunen var rasistiske, så alt er som det skal være med det argentinske landslaget. Og med det så tenker jeg, vi sier tusen takk for i dag. Chattes! God avslutning!